Hvem er den beste løgneren av Herman Flesvig og Nicolai Ramm? Det skal vi finne ut i dag. Jeg er bombesikker på at jeg vinner. Jeg tror faktisk Nicolai vinner, for jeg er ganske dårlig på det. Pluss at jeg har spilt dame for 10 minutter siden, så jeg er ganske sånn sår i øynene med maskara og sånt. Vi starter med oppvarming. Lykke til. Lykke til. Denne runden gir ingen poeng. Skal få et spørsmål av meg, og så trekker dere en lapp fra denne bunken. Så svarer dere sant på spørsmålet. Hvis dere trekker sant. Sant. Og usant. Hvis dere... Det er YouTube, men jeg vant. Det er YouTube, for faen! Jeg vant til TV. Her kan vi være oss selv. Nicolai. Det er meg. Hvor var din første jobb? Min første jobb, den var i en barnehage i Asker. Det stemmer. Mm. Nei, det er shit, dette er dårlig, ass. Jeg har ikke jobbet i noen barnehage. Nei, det har du sikkert ikke. Takk jo faen ikke barn. Jeg er veldig glad i barn. Det var jeg god. Ja, du var jævlig god. Herman. Ja. Når har du bursdag? 13. mars. Sant. Ja. Men det er for at han er en god venn, vet du. Han vet det. Så nei, det visste jeg ikke. Visste du ikke? Nei, jeg visste ikke at det var 13. mars. Du kommer jo alltid med kake og sånn hvert år, jo. Ja, men ikke neste gang. Nei. Hvem er morsomst av dere to? Det er nok Herman. Er det løgn? Nei, det er sant. Nei, det er løgn! Fy faen. Du svarte begge deler, du, nå. Jeg gjorde det. Herman. Ja. Hvor mistet du jomfrudommen? Den mistet jeg faktisk hjemme hos en jente som jeg ikke har gått på barneskole og ungdomsskole med. Jeg tror det er sant. Nei! For jeg har fortsatt jomfru. Ja, det var det. Nicolai. Ja. Hva spiste du til frokost i dag? Jeg spiste en brødskive med noe sånn Philadelphia under. Og så hadde jeg salami og sånn litt sånn dyr Norvegia på toppen. Du sleit. Jeg tror ikke det er sant. Jeg lurer deg som en dupp, altså. Faen for noen frokost du spiser. Jeg sitter der med sånn tørr baguette. Du er så uretablert i meg, så jeg må opp i ringa. Jeg sitter der med avisen der. Sånn med bikkja og... Vi valgte på anleggen. Vi er ferdige med oppvarming. Ja, da kan vi begynne å spille for poeng. Men hva er tankene dere så langt av? Hvordan, nå har dere testet hverandre litt. Ja, jeg er ganske sikker på at jeg vinner det. Jeg tror også Nicolai vinner, men jeg tror hvis jeg kommer inn i steamen, hvis jeg klarer å liksom, hvis jeg blir kontrollert, synes jeg ikke så fniset det, så går det til veien, ass. Så blir det fint viset det. Du sprekker på hver eneste tone når du snakker. Da trekker du den øverste lappen. Der står det en sannhet eller en løgn, og du skal lure Herman til å gjette feil. Hvordan satt dette her? Jeg har tørket meg i rumpa med min egen t-skjorte. Hvor var dette? Dette var på Holmensenteret i Asker. Hvor gammel var det? Jeg tror jeg var 15, cirka. Med din egen t-skjorte. Men hvorfor gikk du ikke bare på do? Jeg gikk på do, men jeg hadde drittig på meg. Så det er faktisk den t-skjorten jeg har på meg i dag. Jeg tror ikke det stemmer. Fordi... Vil du resonere litt? Ja, for jeg tenker at hvis du har bæsja på deg, så kaster du som regel boksershortsen. Og så tar du vanlig papir på et handicap-toalett hvis du er på et senter, og så tørker du deg med det. Ja, det er et godt poeng. Så det å ta t-skjorta si og tørke seg, da er du veldig desperat. Så jeg tror det er løgn. Vil du gjette allerede nå? Ja. Ikke spørre mer? Nei. Nicolai? Det er sant! Nei! Jo, det er sant! Ja, du trodde ikke på at jeg hadde driti på meg. Alt gikk til helvete den dagen der. Jeg måtte dreite på meg. Og så løp jeg gjennom kjøpesenteret med sånne bæsjeklumper trillende nederst. Ja, det er helt jævlig. Det er verste jeg opplevde i hele mitt liv. Og det lå bæsj bak meg som en sånn spor etter hvor jeg hadde vært. Inn på dassen. Kommer inn der og får gjort meg ferdig. Det er bare bæsj overalt. Så ser jeg på dassrullen. Der var det ikke noen dassrull. Hva gjør du da når du er midt inne på et kjøpesenter midt på dagen? Du måtte ta tørst av det. Men at du beholdt tørst av spesielt. 1-0! Herman, du leser lappen din. Jeg leser den. På videregående så drev jeg en privat sånn piercing-business. At jeg pierced folk. Du pierced folk? Mm. Hvordan ser en piercing-redskap ut? Det er en sånn saks, og så er det en sånn hull på den ene siden. Og så tar man og så skyver gjennom en sånn stang, sånn at den går gjennom. Okay. Og så setter man på... Tjente du penger på det? Ja, jeg tjente penger på det, men jeg gjorde det mest gratis. Hva slags type kunder hadde du i denne butikken din? Ja, det var egentlig mest populært sånn i russetiden. Okay. Altså sånn i starten av russetiden. For da ville veldig mange jenter ha piercing i navlen. Det ville de ikke. Dette her, det var på videregående i 2012 eller noe. Det var ingen som ville ha piercing i navlene, og det var ti år tidligere. Jo, men litt ut på bygda, så er det... Nei, jeg har analysert deg nå, Herman. Jeg tror du lyver, så det renner av deg. Dette er ikke sant.
Det er riktig som du sier, jeg lyver. Yes! Faen, ass. Så stillingen er 1-0. Du sto ganske bra. Jeg følte jeg hadde den litt. Her er ditt neste påstand. Harrods i London ble evakuert på grunn av meg. Hvorfor ble det evakuert? Fordi jeg klarte å velte en sånn der glassmonter inn i en sånn der brandings. Så da gikk det ut noen sånn gassgreier, og så satte det i gang en helvete situasjon. Så det var pinlig. Ja, det var pinlig. Fikk du noe bot? Nei, jeg slapp unna helt. De fant ikke ut at det var deg heller? Nei. Hva er tankene dine? Nei, det, altså jeg vet på et eller annet tidspunkt så har du sagt at du har vært i England. Men det har jo ingenting med om du har evakuert noe. Hva var det som var evakuert, sa du? Harrods. Kjøpesenteret, ja. Det er litt av verdens største. Hva var det som var i glassmonteret? Klokker. Noen der klokkestativ. Sånn swatch, vet du, sånn som står på flyplasser. Sånn der høye med masse klokker inni. Den klarte jeg å velte. Hvordan klarte du det? Jeg bare velta den. Jeg snudde meg kjapt. Det er klønte, da. Ja, du er jævla klønte. Ja, jeg er det. Men nå vil jo du at jeg skal... Ja, jeg tror det stemmer at du har gjort det. Du tror det er sant? Ja, jeg tror det er sant. Vil du gå for det? Ja. Det er løgn, man! Fy faen! Du er helt... Jeg har aldri vært på Harrods! Hæ? Ja, men du har jo vært i England, jo! Ja, det har jeg. Fy søren, jeg er dårlig, ass. Jeg er den mest naive. Trodde du på det der? Kommer ikke nok til livet uten å lyve? Nei, det er sant, faktisk. Bare spør Petter Stordalen. Dette er sant eller løgn? Kult navn. Sant eller løgn, er du klar? Jeg er klar. Jeg har hatt 5 Tinder-dates på en dag. Hvor var de på forskjellige, masse forskjellige steder? Nei, det var omtrent. Det var egentlig ganske sånn nøye arrangert. Var det det? Så det? Ja, det var egentlig det. Jeg hadde en konkurranse med en kompis av meg om hvem av oss som klarte å date flest. Det var før jeg hadde vært i forhold. Ja, nå forteller du veldig mye når jeg spør, så dette husket du litt for godt. Du røper deg selv ganske bra av det her, men det her kan du... Det er skjønt, altså. Jeg tror jeg har det jeg trenger, jeg. Du har det du trenger? Du ville jo aldri lagt ut om noe sånn med hvor dere møttes, hvis ikke jeg hadde spurt om det. Herman, det var et dårlig forsøk. Dette er sant. Det er løgn! Det er løgn! Woo! Jeg har aldri vært på Tinder-date før. Det var bra spilt. Det var god. Men det undervurderte jeg det. Ja. Jeg undervurderte det sterkt. For du vet at jeg er en kåt faen. Nikolai, dette er sant eller en løgn? Det er det, vet du. Mm. Kjør. Er du klar? Jeg er klar. Avslør meg da vel. Det var greit. Jeg har tilbrakt 18 timer i en heis. Når var dette? Det var i Valsenales i Italia. Jeg var der en gang for å dekke skigreina i, når de trener, høydetrening til sesongen. Hvem var det du var med? Bare NRK-folk, journalister. Dette var før jeg ble, da jeg bare var ram, og ikke helt ram. Men ja. 18 timer i en heis, ja, men var du alene i den heisen? Nei, det var meg og noen andre NRK-journalister. Det er ikke en heis heller, det var derfor jeg reagerte, for det var jo en gondol. Sånn der fjellgondol som går opp der. Og der er den der dritgammel fra 70-tallet, så den stoppet midt i greia der, og vi kom oss ikke ut. Hvem var det som var med? Hvilke journalister var det? Det var meg og en som heter Anders. Du kjenner ikke de folkene, de jobber i sporten. Okay. Og han som heter Morten Stenberg, han som alltid sier sånn, verdens beste Marit, gå i mål på beste tid. Rognes jenta har 70 verdenscupseier. Jeg tror at du snakker sant, at du har vært 18 timer i en heis. Jeg tror det. Det er litt endelig svar. Det er litt endelig svar. Det er selvfølgelig løgn, Herman. Fy faen, Lars, kontrollert sinnssykt. Når det stusset sånn hei, så tenkte jeg hvertfall... Fy faen, det er god! Det er helt rått. Hva er du for en psykopat? Dette er siste. Kjør på. Er du klar? Kom igjen, Herman Fles. Jeg ble nesten optiker. Ok. Når var det du vurderte å bli optiker, da? Jeg hadde lyst til å være optiker når jeg var yngre. Jeg syntes sånn briller og sånn var så kult. Men du har jo ikke briller i dag. Nei. Nei. Hvor kommer din fascinasjon for briller fra? Det er vel kanskje Harry Potter, da. Nå spiller du enten kortet dine veldig bra, med at du er nølende og tvilende og... Jeg var veldig klar på at det liksom optikker er noe jeg kunne tenkt meg. Så jeg prøvde å komme inn på en optikkerskole. Hva heter en optikkerskole for noe? Hva heter det liksom, hva er det offisielle navnet på en skole for å lære om syn? Synsam. Synsam høyskole? Synsam høyskole. Eller, i stedet sikter du på bajaslina på klovneskolen på Hamar. Ja. Nå har du la den drømmen vekka. Det er vel kanskje 4 år siden.
Det var vel ikke en drøm, det var mer liksom at jeg nå tar et valg på at jeg skal bli optiker. Nei, dette her nå, det er jo livet det renner av deg, men jeg tror ikke på et ord av hva du sier. Dette er løgn! Det er sant! Nei! Jo, jeg søkte inn på optikerlinje i Kristiansand. Er det sant? Før Vesterdals, fordi jeg ante ikke hva jeg ville bli. Få en jingle nå. Fy faen, det er god, ass. Der spiller du bra. Velkommen til Overbeviseren. Den siste runden. Jeg skal lese en uttalelse som er sann for en av dere to. Dere skal begge forsøke å overbevise Jonas om at det er deres historie. Den Jonas tror på får 2 poeng. Jeg holdt på å drepe lillebroren min. Den er min. Det er broren min. Da er vi ferdig. Det er lillebroren min, Henrik. Som jeg holdt på å drepe når vi bodde i Schweiz da jeg var liten. Det høres for dumt ut, men vi hadde en garasjeanlegg der vi bodde. Og så tenkte jeg at det var gøy å feste han. Vi hadde holdt på sånn der Ola-bukse da han var liten. Så festet vi et tau i buksa hans. Okay. Ja, han kom på, så skulle vi snekkebukse. Snekkebukse, liksom. Ja. Og så fant vi ut, nå kan vi heiser den opp her. For det var sånn en hage over. Kan du, når du er ferdig med å juge, kan jeg snakke ferdig da? Nei, det er sant. Nei, og så dro vi han opp, jeg og en kompis, som heter Philip Baumann, som var fra Schweiz, som jeg bodde her. Ja. Så vi dro han opp etter bare den. Og akkurat når han liksom var 2 meter over bakken, da kom mamma inn med bilen og skulle parkere. Og hun så da lille gutten henge der og dingle. Hvorfor døde han nesten? Ja, hadde den knappen røket da, på den bukselen, hadde jo deiset rett i betonggulvet på den parkeringsplassen. 2 meter da. Ja, nei, men det han var 1 år eller noe sånt da. Ok. Ja. Jeg trodde det var liksom en 12 år gamle nei. Lillebror. Jeg har en lillebror som heter Markus, ja. Og jeg tror vi var 6 år gamle, så bor jeg nede ved et vann på Sigrud. Og så var det vinter, vi drev og spilte hockey og sånne ting. Og så jeg vet du har bodd der. Gikk det den pucken glei ut, eller den var ut på isen, og da hadde det var liksom, da begynte det å bli vår. Og så var jeg sånn der at vi må ha tilbake den pucken, og så sendte jeg ut han, siden han veier mindre enn meg. Så han gikk gjennom isen. Men så var Gusle og pappa der, for han drev også i reiv et sånt uthus, så han sto og så det, så han kom løpende ned og fikk tatt opp Markus. Da holdt du ikke på å drepe han. Du kunne bare sett drukket. Ja, det var jo en virkning til drap. Ja, men det var jeg som sendte han ut da, for å hente den. Vi hadde en sånn puck fra NFL, som vi skulle ha tilbake. NFL er amerikansk fotball. NHL. NHL. Det kan ikke dritt om hockey. Ja, men NHL. Men hvordan havna pucken ut på tynnis? Altså, spiller man ikke med en puck? Nei, men den sto jo, det som er greia var at den sto jo, målene sto jo der. Nå har du surret. Det går jo ikke. Jeg føler jeg. Det går jo ikke. Jeg går for at du snakker sant. Ja! Faen! Den beste løgneren er Nicolai Ramm. Hvem vil dere ha med neste gang? Skriv i kommentarfeltet og abonner på 4ETG. Gratulerer da. Takk. Med din jævla løgn. Åh, deilig ass.